coconut? I'm warned. Warned. Heidi. Heidi. Hei. Hei. Er det bra i dag? Er det bra i dag? Smaker buksa mi så godt. Nei, nå må jeg gå inn i fjøset en tur, jeg. Hei, Tom. Ja da. Nei, vi snakkes. Dere må jo ringe her, da. Hva gjør du der? Prates vi. Ha det.